Piss. Jeg tar rundt på bråten da. Ja. Faen. Så slår jeg litt, så slår vi igjen. Hvis noen skriker meg øret, så kommer jeg til å slå dem i ballene. Med en telefon, og det er ikke særlig ting. Siden det her er ikke skummelt. Ja, men jeg lurer på hva lilla betyr, altså. Ja, ja, ja. Lilla, det betyr bilder. Du kan hente fullt. Nei, det blir gul. Åh, det er så for meg. Vi skrur av og på recordingen. Nå er det du! Ja, nå er det han fortsatt. Vent, ikke noe problem. Kom inn. Det er natta. Slå igjen. Båda. Slå liksom. Sanatorium eller Christmas special. Det er de som er gratis. Da må vi trekke som faen. Hvem er det da? Han rager meg nå, jo. Dum, dum, dum. Slå av lyset. Fy faen, det er dritt ut i hele gangen. Slå av, for pult i lyset, da. Hva setter jeg da? Nå. Nei, kukballen der, altså. Er det allerede? Nei da. Det er noen som har spyttet til skjermen der. Ja, det er ikke det, han skulle lukke etter. Jeg ser ikke på porno på den der, da. Faen ikke. Lei. Den er jeg så lei den her. Du skal ikke si at jeg ikke ser på porno, da, det sier jeg. Nei, så får jeg røde noe, da. Men det er sjeldent, det er det. Ja, se her, ja. Du kan aldri bli tatt i rasse med. Se en nissen da. Nissemann, ta på seg sin lue. Nissemann, han kommer ut. Det er han nærme. Nei da. Jo da, det betyr at han er nærme. Ikke er så jævla nærme, så. Det er du som er nærme, så da. Nei, den jævla datamus, da. Faen, ass. Jeg har ikke med meg internmus, så. Der er det gale. Hvor da? Den høyre. Nede i det, den er oppe. Bare løp det. Nei da. Ikke så frisk ennå. Nei. Jeg klarer ikke å flytte på den litt, da. Jeg tror du lønner den, da. Neida. Her er den gave. Ja, da går du løp og ta. Ja, men du må vente til det håndverket kommer, ass. Så ikke en dritt, det. Går du nærmere, så ser du mitt på. Og så legger jeg litt. Dette var jævlig vanskelig. Der, da. Ja, da kan du løpe. Jeg har jo klart 6 pages og sånn, men da er internus, så. Her så tar du en halvtime å snu deg, og så tar den liksom 2 sekunder for han å komme. Ja, forstår jeg. Det er jævla fort da! Den tok meg rasseren med en gang, ja! Jævla ballstein, da. Opp. Får ikke tatt noe ærlig rasser og snitter ballene dine? Nei, det er ikke godt. Så, jeg har barn som ser på det her da, altså. Har du det? Opp! Nei, nå gikk lyset, gitt. Ja, du kommer på igjen. Nei, det er ikke bra. Da sniffer han rasseren ditt, da. Prøver å barbe med han her, altså. Vi beklager... Oi, dæven, da var det vegg der. Du tok jo en 360, da. Oi. Inn i veggen nå, da. Vi beklager... Næ. Kan jeg få litt lys? Det kommer på deg, slapp av. Du må trykke. Ser ikke jeg noe... Åh, hei du! Går du til på? Nei, der er det... Der er det purt. Og puleren der, altså. Nei, det er purt. Sigmar! Du, det er purt. Åh, der kjøleskapet tok deg. Åh, fy faen, det var kaldt. Det var jævlig skummelt. Var det det? Nei. Ja, men spill Sanatorium.